2000 år med kirkehistorie, har Bibelen vært alle kristnes hellige bok. Den har vært en rettesnor, en veileder og et sted for å finne svar på livets store spørsmål. Gjennom 1400 år har Bibelens 66 bøker blitt skrevet av 40 forskjellige forfattere. Paulus var en av dem. Paulus satt i år 62 og skrev et brev til efeserne. Engasjert skrev han om alt det gode vi har fått i Kristus. Om frihet, om nåde og om kraft. Han ba inntrengende om at de troende skulle få åpnet hjertets øyne for å se. Brevet lever og snakker fremdeles til mennesker i dag.